28. juli var jordas ressurser for i år brukt opp. Det er ikke bærekraftig. Vi utnytter biologiske ressurser på en måte jorda ikke tåler. Det er åpenbart at vi må finne andre løsninger. Så hvordan sikre at bedre bruk av bioressurser får sin plass i det grønne skiftet og bidrar til en omstilling? Det skal vi få noen svar på i dag. Vi skal presentere eksempler på innovativ bruk av bioressurser og møte aktører som spiller en rolle i utviklingsløpet der en idé går fra å bli til et produkt på markedet. Vi skal høre fra et gründerselskap med helt nye produkter, og vi skal høre fra et etablert innovativt selskap. Mattilsynet, som forvalter reglene knyttet til mat og fôr, skal også innlede. Og Siva, som med sine katapulter kan spille en viktig rolle for bioøkonomien. Og så er det sånn at skulle det skje noe mens vi er inne her, så må jeg opplyse om at det er nødutganger bak, enten opp trappa eller ut den døra der det er nødutgangsskilt over. Velkommen alle sammen. Så vil jeg da gjerne introdusere CEO i The Life Science Cluster, Hanne Mette Dyrli Christensen. Med sin unike erfaring fra virkemiddelapparatet og fra å lede et bioteknologiselskap fra startup til vekst, har Hanne Mette et 360-blikk på innovasjon og næringsutvikling. Hun skal dele noen tanker om mulighetene for norsk næringsutvikling innen bioøkonomi, og skal spesielt se på bærekraft som konkurransefortrinn. Tusen takk, Åse. Og veldig hyggelig å se dere her i dag. Jeg heter altså Hanne Mette Christensen. Jeg er leder for The Life Science Cluster. Vi er en klynge med 110 medlemmer. Life Science, eller livsvitenskap, selve ordet livsvitenskap, har ikke vært brukt på norsk noe særlig. Svenskene og danskene har en Life Science-strategi som en av de 3-4 viktigste økonomiområdene sine. Livsvitenskap det er et fagområde som spenner på tvers av både landbruk, marin, helse og industriell bioteknologi. Og er en veldig sentral del av bioøkonomien. Våre 110 medlemmer det spenner altså fra forskere, små selskaper med nye innovative ideer, etablerte selskaper på markedet, instituttsektor, investorer som trengs for å få produkter videre. Og det vi jobber med er selvfølgelig da å bidra til mer kompetansedeling på tvers. Verden har vist oss at vi står overfor store utfordringer. Vi vet at vi må gjøre noe annerledes enn det vi har gjort det før. De 17 bærekraftsmålene til FN. Når man snakker om en grønn omstilling, så høres det av og til ut som at det er en helt egen og ny bransje. Men da spør jeg, kan vi sitte på en grønn omstilling? Kan vi spise en grønn omstilling? Eller kan vi bli frisk av en grønn omstilling? Min tanke det er at det er faktisk alle vi som må gjøre det. Vi må omstille den måten vi jobber på. Vi må jobbe smartere, vi må bruke smartere ressurser. De ressursene vi høster må vi bruke opp på en smartere måte. Vi må selvsagt bruke en grønnere energi, det er det masse fokus på i Arendal nå. Men vi må også ha et fokus på den andre delen, to tanker i hodet på en gang. Hvordan bruker vi energien? Hvis vi halverer matsvinn, så har vi redusert energiforbruket knyttet til matsvinn, også med 50%. Så det er mange måter man kan bruke mindre energi på og bruke smartere energi. Så disse to tingene må gå hånd i hånd. Og her er livsvitenskap også en sentral del av løsningen. Regjeringens strategi for sirkulær økonomi startet initielt uten å ha med seg bioøkonomi. Og det er jo ganske utrolig egentlig. Sammen med mange andre partnere, blant annet Landbrukssamvirke, Heidner, Biokløster og andre, så hadde vi en møteserie som bidro til at regjeringen også tok inn bioøkonomi i sin strategi. Og som Åse var inne på, så har vi flere partnere med oss her i dag. Mattrygghet for eksempel. Når man tenker sirkularitet, bedre utnyttelse av ressurser, går vi da på bekostning av sikkerheten.
Mattrygghet har veldig ofte innebåret lineære verdikjeder for å være sikker på at man ikke bringer med seg smitte. Med de nye mulighetene som finnes, kan man bruke restråstoffer på en helt ny måte og likevel beholde trygghet. Viktige spørsmål. Som Åse var inne på, så er det da også snakk om både å ha gode ideer, det å faktisk få dem på markedet som nye produkter og løsninger, og sikre at vi får arbeidsplasser her. Infrastruktur, kravene til god, sikker, trygg infrastruktur er ekstra store innenfor disse områdene her. Når det er snakk om da, å dele og utnytte restråstoffer, så har vi også flere områder. Tilbake til de der to tankene i hodet på en gang. Det ene er energi, som er på nedsiden her. Vi kan forbrenne materialer eller utnytte materialer for å skape energi. Det er bra. Men det kan faktisk også hende at disse restråstoffene har mer verdiskapende molekyler eller bestanddeler i seg. Så vår tanke er også at man kan se på om man kan høste noe ut av det, og så bruke at man har flere trinn før det faktisk er et restråstoff eller restmateriale. Det kan hende Lotte for eksempel vil si noe også om hvordan restråstoff har endret seg fra å hete avfall til restråstoff, til plussprodukter, til kjempeverdier. Så bare på reker for eksempel så vet vi at tidligere så tok reketrollerne med seg rekene inn, kastet rekeskall over bord. Nå kan man utvide blant annet kitosan av rekeskall, så nå er det nesten sånn at rekeskall er mer verdt enn reka. Man kan tenke at de piller reka, høyver reken over bord og tar med seg skallet inn. Så her er det masse spennende muligheter hvis man bare tør å se det. Og da tilbake til det der vi må gjøre noe vi er flinke til, så er vi flinke til å høste reker, men det er kanskje lurt å tørre å la noen av de som tenker helt annerledes slippe til også, og skape verdier ut av rekeskall og andre produkter. Skal vi se, og da er det egentlig bare dette her at livsvitenskap som vi jobber med, vi har medlemmer på tvers av sektorer. Det er masse kunnskap, kompetansedeling. Hvis man skal bruke omega-3 lipiddelen av et produkt for eksempel, så spiller det egentlig ingen rolle om det er landbruksopprinnelse eller marinopprinnelse. Skal man jobbe med protein, som er en viktig ressurs for oss fremover, også til mat, så er det faktisk masse kompetanse på medisinsiden, hvordan man jobber med proteiner. Så her er det masse synergier på tvers av siloer. Så jeg tror jeg stopper der også, og så skal vi la oss inspirere av de som kommer etterpå. Takk for meg, og gleder meg til å høre på de andre. Tusen takk. Jeg lovte at vi skulle høre om noen innovative produkter, og det skal vi. Om den magiske såpen. Ingrid Dinna, tidligere leder Google Norge, er co-founder i et selskap som heter Norwegian Mycelium, NoMy. Et FoU-selskap som jobber for å utnytte potensialet i mycelium til å lage bærekraftige materialer og nye proteinkilder til matvarer og fôr. Mycelium er den delen av såpen som lever under bakken, jeg må se, så er det riktig, og spiller en avgjørende rolle i naturens kretsløp. Så Ingrid, kan mycelium også spille en rolle i det grønne skiftet? Vær så god. Tusen takk, Åse, og definitivt. Det som er fantastisk med mycelium, og takk for introduksjonen, nå kan du mer om mycelium enn det de fleste i Norge kan. Så det er ved å jobbe og lære folk opp om det. Og det var noe ikke jeg hadde hørt om da jeg traff David for 2 år siden. Men mycelium er fantastisk, og rett og slett fordi det er naturens naturlige gjenvinnere. Så de kan ta komplekse molekyler og omforme det til næringsstoffer som de da transporterer til andre organismer i naturen. Og det har eksistert på jorden i over 1 milliard år, så det har opparbeidet seg en enorm mengde biointelligens som vi da tar i bruk og utnytter oss av i NoMy. Så det er fantastisk morsomt. Jeg skulle egentlig vise et bilde av selve rotstrukturen, så dere ser det. Ikke deg. Der. Så her er denne rotstrukturen som er under bakken. Har dere hørt om det? Bare nysgjerrighet, noen av dere. Veldig fascinerende verden. Så det vi ønsker å gjøre er å utvikle fremtidens produkter på naturens og planetens premisser. Så det vi gjør er å bruke bioressurser
Så ressurser fra naturen som naturlig sirkulære. Så det kan være restråstoffer som har blitt nevnt fra jordbruket, fiskerinæringen, skogbruket, som vi da kan omforme til bærekraftige produkter. Alt fra materialer til alternative proteiner til energi. Så enorme muligheter i å bruke disse bioressursene fra norsk natur og omforme det til noe veldig verdifullt. VIS har nå to store satsningsområder, og kjernen her alternative proteiner. Både mot fôrbransjen og mot matkonsumet, så humant konsum. Vi vet at matproduksjon totalt sett står for 1/3 av klimagassutslippene globalt. Så vi er nødt til å finne alternative måter å produsere mat på. Og proteiner er en veldig sentral del av det. For å ta fiskerinæringen først. 70-80% av klimagassutslipp fra fiskerinæringen og fiskeoppdrett kommer fra fôret. Og veldig stor grunn for det er soja. Vi importerer millioner av tonn soja fra Sør-Amerika hvert år for å mate fisken med. Og det må vi stoppe med. Vi er nødt til å finne alternativer og gjerne produsere de her i Norge. Og det er det vi ønsker å bidra med, å kunne produsere et protein av høy kvalitet i stor skala her i Norge. Vi har også startet et matprogram nå, hvor vi ønsker å produsere både ingredienser til matbransjen, men også rene nye produkter som kan erstatte kjøttbaserte produkter. Så her et bilde fra en kjøtterstatning som David i hans restaurant Rimner, min medgrunner, som skal være en etterligning og en erstatning for kylling. Så her eksperimenterer vi og prøver å finne løsninger som markedet vil ha, og som kan både smake godt, men også være veldig næringsrikt og bærekraftig. Vi jobber også med å lage sirkularitet i verdikjeden vi jobber med. Så jeg har lyst til å gi et eksempel på det, hvordan vi ønsker å ha en lukket verdikjede, en lukket krets, hvor leverandørene våre i starten av en verdikjede blir kundene våre til slutt. Så jeg har lyst til å gi et eksempel med hvordan vi jobber med alternative proteiner til fôr. Så vi jobber med oppdrettsnæringen. De leverer restråstoffer til oss. Så restråstoffer eller avfall som har blitt brukt, som de ikke får brukt til noen stor grad, eller på en god måte i dag. Så vi løser et problem med dem ved å ta disse restråstoffene, som vi da tar inn i vår prosessteknologi, fermenteringsteknologi, og da produserer proteiner av høy kvalitet, som vi da leverer til fôrbransjen, eller fôrprodusentene, som igjen kommer tilbake til oppdrettsselskapene som fôr, men med et mer bærekraftig protein. Vi er nå i en labfase, hvor vi tester både restråstoffer og ulike typer sopp, mycelium, som vi da prøver å finne de beste kombinasjonene, som kan gi de beste proteinene. Så vi jobber nå med en del partnere i fiskerinæringen. Vi skal nå inn i en pilotfase neste år, hvor vi også ønsker å teste dette på fisk. Så det blir en veldig spennende fase vi skal inn i. Og også en veldig utfordrende fase. Jeg har hørt ved flere anledninger under Arendalsuka om spesielt industriselskaper som snakker om dødens dal. Det å skulle oppskalere, hvor det da både er stort behov for kapital, stort behov for infrastruktur, men også en endringsvilje og et behov for samarbeid mellom myndigheter, regulatoriske systemer og så videre. Men det vi ser i Nomi, spesielt etter sommeren med disse hetebølgene og råvarekriser, energikriser og så videre, er at det haster noe helt enormt. Vi har dårlig tid. Business as usual er ikke et alternativ mer. Så vi håper virkelig at vi kan virkelig tørre å satse på innovasjon. Gå fra lineære til sirkulære systemer. Og jobbe sammen for å få disse alternative løsningene på markedet så fort som mulig. Så jeg ser veldig frem til dialogen vi skal ha senere. Tusen takk. Tusen takk, Ingrid. Vi skal ha et eksempel på innovativ bruk av bioressurser til. Vi skal høre om kraften fra krill. Aker Biomarine er et norsk bioteknologiselskap som utnytter krill. Et krepsdyr som utgjør en av verdens største biomasser. Selskapet utvikler og produserer krillprodukter, blant annet i oppdrettsnæringen og markedet for helsekost. Lotte Skolem.
er VP for Growth i Aker Biomarine. Hun har et overordnet ansvar for selskapets vekststrategi, som jo da innebærer innovasjon i skjæringspunktet mellom forskning, produktutvikling og kommersialisering. Du skal vise oss at den bedre utnyttelse av hele råstoffet er bra, ikke bare for jorda. Vær så god. Takk, Åse. Yes, Aker Biomarine. For 15 år siden så hadde vi en ambisjon, sånn som Nomi har nå, om å kommersialisere et nytt biomateriale. I dag så er vi et selskap som omsetter for 3 milliarder. Vi har produkter for, som også nevnte, altså kosttilskudd, mat for mennesker og mat for dyr og fisk. Vi har 3 båter i Antarktis. Vi har logistikkhub i Montevideo. Vi har produksjon i Houston, og vi har salgskontorer over hele verden. Og i år går vi kanskje i pluss. Håper vi. Så det har tatt 15 år. Så det å kommersialisere et nytt biomateriale, det er ikke bare. Vårt biomateriale, det er krill, som også nevnte. Det er kanskje ikke alle som vet akkurat hva en krill er for noe, men det er altså et lite krepsdyr. Og det har et kjempepotensial. Det lever nederst i næringskjeden, nesten. Og det er proppfullt av viktige næringsstoffer og interessante molekyler. Altså det klarer å operere på ekstreme dyp, i ekstrem kulde. Og det er masse spennende som vi bare har begynt å forstå. Men enda mer konkret enn det, så er det sinnssykt mye av det. Altså, det finnes overalt i alle verdens hav. Det finnes ute i fjorden her. Og bare for å sammenligne litt, altså den torsken som vi fisker ute i Barentshavet, den finnes det rundt 3 millioner tonn av. I Antarktis, der vi fisker krill, der finnes det ca. 400 millioner tonn krill. Så det er massevis. Hvis vi skal fôre masse mennesker, så kan vi enten ta liksom det som er av torsk, eller så kan vi ta en liten andel av det som er av krill. Så skal det jo sies at når du opererer nederst i næringskjeden, så skal du vite hva du driver med, og du kan ikke ta alt sammen. Fiske i Antarktis er ekstremt regulert, så det er bare et lite område, område 48, hvor du kan fiske, og der er det satt en kvote på 1%, og litt under det igjen fiskes. Så det er ikke bare å holde på det, man må vite hva man driver med. Og så kreves det også en god del. Altså det er rett og slett lettere å fiske torsk enn det er å fiske krill. Det krever enorme investeringer, åpenbart i båter, i fabrikker, i produksjonsteknologi. Det å finne, altså, her ser vi nesten en krillstøvsuger som vi har utviklet. Det er ikke noe snakk om tråling. Vi har denne som tar inn krill, og så har den et nett foran seg som sørger for at du ikke får noen bifangst. Men det er sånn som man kan se for seg. Altså, for alle nye biomaterialer, de trenger skala for å kunne konkurrere på kost. Så man har store krav til kapitalinvesteringer, og så er det noe som vi noen ganger glemmer litt i Norge, men at vi må bygge et marked, altså selve kommersialiseringen, det å faktisk få kunder, det koster mye, det tar lang tid. Og så er det noe som nesten ingen tenker på som ikke er i denne næringen, og det er det regulatoriske. For det å, hvis du skal selge et produkt som en organisme noen skal spise, så må du kunne dokumentere at det er trygt, det er effektivt, og den dokumentasjonsprosessen, den er også forskjellig fra land til land. Så et eksempel der, vårt krillmel, det kom på markedet i Norge i 2007. Vi hadde første møte med FDA i 2011 om det samme produktet, og i år fikk vi lov til å selge det i USA. Så det tok 10 år å få lov til å selge det produktet. Som du snakket om, så er det om å bruke, altså når du reiser til Antarktis og du investerer så enormt i både produksjonen og salget, så ønsker du selvfølgelig å bruke alt, og det gir også mening fra et bærekraftsperspektiv. Men det er ikke alle deler av en krill som passer i alle markeder. Men det fine da er at hvis du kan operere i forskjellige, så kan du ta for eksempel hos oss, så har vi i produksjonen vår så kommer det ut noe som heter limvann. Det er fullt av bittesmå vannløselige proteiner, peptider, som lukter på diplomatisk sagt hav. Altså det er et produkt som ikke egner seg godt for det humane markedet. Men for fisk, som begynner å basere seg på en liksom, plantebasert næring, og spiser mer og mer soja, så er det liksom, litt ekstra snev av hav, bare helt strålende. Så det å kunne spille i ulike markeder er kjempefint når du skal utnytte et helt råmateriale.
Og så er det som Hanne Mette var inne på, altså vi må øke verdien på det vi har. Så nå, vi skal ikke fiske voldsomt mye mer krill, men vi skal få mer ut av den krillen som vi fisker. Og det betyr å innovere på produktsiden, innovere på prosessene. Vi tar nå et restprodukt som tidligere ble solgt innenfor akvakultur, og videre foredler det, og selger det, skal selge inn i humanproteinmarkedet. Så det er et fullverdig, et høykvalitetsprotein som egner seg for humankonsum, og den fabrikken som skal gjøre det, den skal vi bygge her i Ski i Norge. Så, 15 år. Det er ikke alle investorer som har den tålmodigheten som det kreves å tape penger år etter år i 15 år. Det krever noen med litt sånn spesiell interesse, og der har vi hatt flaks. Men det er ikke alle som har det. Så hvis man har lyst til å lykkes med det her, så trenger man støtte. Man trenger et apparat, og det fine er at hvis du lykkes, da, så er ikke dette noe som forsvinner over natten. Da har du det, og du har matsikkerhet og mulighet til å bygge videre på det. Og vi har nå bygget en plattform som vi tror at kan brukes for masse andre nye råmaterialer. Og vi har en kystlinje full av dem. Så vi har masse potensiale der, og vi har lyst til å bruke det vi har bygget for å kommersialisere nye biobaserte råmaterialer. Og forhåpentligvis så tar det litt kortere enn 15 år for neste. Takk. Tusen takk, Lotte. Da har vi jo allerede vært inne på at regler er noe av det som er viktig for de som skal innovere. Så nå skal vi snakke mer om innovasjon og regler. Det finnes mange måter å utnytte bioressurser på, men vi må jo vite at det er trygt for oss. Mattilsynet forvalter et regelverk som beskytter oss mot sykdommer knyttet til mat og matproduksjon. Men så er det kanskje ofte sånn at regelverket ligger litt etter innovasjonene, og er laget for andre løsninger og teknologier enn det som finnes nå. Ingunn Midtun Godal, administrerende direktør i Mattilsynet. Vi er veldig glad for å ha deg her. Vær så god. Takk for det. Tusen takk. Jeg har satt veldig stor pris på de innleggene som har vært først, og jeg tror vi kommer til å være inne på det samme fra litt ulike perspektiver. Jeg kan svare på dette spørsmålet. Hånd i hanske? Nei. Reglene henger etter, og det er krevende å klare å legge til rette for det som er en ønsket utvikling og innovasjon med det regelverket vi har. Så derfor så var det viktig for meg å starte med at jeg opplever at vi har felles mål. Vi fikk FNs bærekraftsmål for, det er jo da 7 år siden. Vi har dårlig tid, det er 8 år igjen til 2030. Vi har en global agenda knyttet til det å få til mer bærekraftige matsystemer. Og der er også Mattilsynet opptatt av å være med og bidra. Og samtidig så vil jo det å både lage nye prosesser og nye produkter, nye ingredienser, nye råvarer, vil endre risikobildet og endre verdikjedene. Og Hanne Mette var inne på innledningsvis at vi skal gå fra det å ha en lineær kjede til å få en sirkulær kjede. Og det er en veldig stor endring når det gjelder risikohåndtering. Så det, vi må ikke undervurdere at dette er en stor endring, men jeg opplever at vi til de grader har felles mål. Og så har jo EU sin Green Deal og Farm to Fork, og det er den største regelverksendringen i EU, egentlig siden de 4 friheter ble innført på slutten av 80-tallet eller begynnelsen av 90-tallet. De har en veldig ambisiøs strategi på at EU skal bli den regionen i verden som er mest bærekraftig. Og de har laget en egen strategi når det gjelder matkjeden fra jord, fjord til bord. Så det betyr at jeg opplever at vi og EU er opptatt av de samme tingene, og vi jobber inn mot EU for å få med de norske perspektivene inn i regelverksprosessen i EU. Så sitter jo vi i arbeidsgrupper og i tekniske komiteer, men vi sitter ikke i rådet og parlamentet. Og vi opplever nå, kanskje særlig gjennom pandemien og så krigen i Ukraina, at mange av diskusjonene flytter seg fra de tekniske arbeidsgruppene og komiteene til rådet og parlamentet. Og det betyr at vi må jobbe på nye måter for å klare å påvirke de regelverksprosessene i EU. Og det betyr også at vi trenger å samarbeide på tvers av offentlig og privat sektor, og at vi må bruke bransjeorganisasjonene, og vi bruker alle de kanalene vi har, inklusive politikerne, inn i EU for å være med å påvirke, sånn at regelverket blir relevant og nyttig også for Norge. Så
har EU en veldig ambisiøs agenda. De snakker om systemic changes, altså de skal endre hele systemet. De snakker om accelerate the transition, altså en betydelig endring til the sustainable food system, og de snakker om at det skal gjelde både produkter og prosesser. Så det betyr ikke bare produkter, men også måten produkter fremstilles på. Og dette er en av tre viktige satsninger i EU for tiden. De jobber med Green Deal, Farm to Fork. De jobber med Resilience, som jo handler om å være mer motstandsdyktig mot de store endringene og utfordringene vi står i. Og de jobber med digitalisering. Så dette er en veldig viktig løp i EU, og det er veldig viktig at vi klarer å følge med på det løpet og spille inn det som relevant for oss. Så kan man spørre seg, hvorfor har vi et så restriktivt regelverk som vi har i dag? For vi har et veldig restriktivt regelverk, og det kom som følge av matskandaler på 90-tallet, blant annet kugalskap i Storbritannia, hvor man sa at vi må forby å bruke kjøttbeinmel som ingrediens til fôr, for de trodde det var en vesentlig årsak til at man fikk utviklet kugalskap hos storfe i Storbritannia. Og det vi ser her er hvordan kjøttbeinmel gjennom, eller tidlig på 2000-tallet ble helt faset ut, og hvordan soya har blitt en mye viktigere ingrediens på fôr. Så det som skjedde i Norge var jo at vi mistet en veldig viktig proteinkilde, og vi reduserte vår selvforsyningsgrad, og kostnaden gikk opp, og vi er med på å sette regnskogen under press, og det påvirker også matsikkerheten, med tanke på at vi nå importerer over 90% av det fôret som brukes i norsk oppdrettsnæring. Så det er dette regelverket vi skal endre, og jeg tenker at det regelverket som ble laget da var viktig og nødvendig for å skape en tillit til tryggheten i verdikjedene for mat og for forbruker. Og så kan det hende at man har gått litt langt til sikker side med tanke på hva man har forbudt av resirkulering eller bruk av viktige ressurser i hele den verdikjeden for å produsere mer bærekraftig mat. Så for oss så er det jo veldig viktig at vi vet at matregelverket er strengt, og vi ønsker at maten skal være trygg, og at forbruker ikke skal være i tvil om det. Og så skal den i tillegg produseres på en bærekraftig måte. Og da må vi jobbe sammen om å få tilstrekkelig dokumentasjon til at man kan gjøre gode risikovurderinger for å være trygg på at det vi tar i bruk er trygt. Og der ønsker vi å ha en god dialog med dere, og jo tidligere jo bedre, fordi vi kan ikke gjøre dette alene, vi må også spørre de institusjonene vi har for å vurdere risiko, som er på europeisk nivå, European Food Safety Authority, og i Norge, Vitenskapskomiteen for mattrygghet og miljø. Vi må spørre dem om å gjøre uavhengige risikovurderinger som grunnlag for endringer i regelverket. Så jo mer dokumentasjon vi kan få tidlig, jo tidligere kan vi bestille denne typen risikovurderinger, som gjør at vi kan ta med oss dokumentasjon inn i arbeidsprosessen i EU for å påvirke regelverket. Så ble jeg også utfordret på å si litt om eksportmulighetene, og jeg skal prøve å være kort. Det er veldig fort at man tenker at skal vi eksportere, da trenger vi et sertifikat. For meg er det viktig å få fram at det er mye mer enn et sertifikat som skal til. Først handler det om forhandlinger, det å forstå hvilke krav stiller importlandene. Jeg tenker det 10-års eksempelet med FDA og USA er et veldig godt eksempel på at det holder ikke å komme med et sertifikat. Du må faktisk bli enig med importlandene om hvilke regler man skal legge til grunn og hvordan man skal dokumentere det. Så handler det også om hvilken offentlig kontroll vi har i Norge, og om mottakerlandene stoler på den kontrollen vi har. Så de kommer ofte hit på inspeksjoner. Og så har vi jo da dialog og forhandlinger om hvilken informasjon er det vi skal utveksle med importlandet. Og for oss så er det jo desidert sjømat som ligger høyest. I fjor så hadde vi 77 000 sertifikater, og over 70 000 av de er på sjømatsiden. Men dette er, som dere ser, en ganske lang liste med produkter, og vi er opptatt av å bli bedre på å hjelpe til med markedsadgang og bidra til regjeringens ambisjoner i Hurdalsplattformen om å øke eksporten fra landbasert industri. Men det er krevende prosesser, og det tar tid, og det krever ressurser, og det er viktig at vi har en felles forståelse. Og helt konkret så handler det om, er det et kjent produkt, kjente krav? I EU har vi ikke sertifikater engang, for der har vi et fritt marked. Da er det enkelt å få til denne dialogen og få til handelen. Mens er det et nytt produkt, et annet regelverk, så blir den prosessen mer komplisert og mer krevende. Og da er vi helt avhengig av god dialog med dere, god dialog med departementene og med mottakerlandet.
Og så er det på en måte til slutt det å få opp et sertifikat, og der jobber vi også med å digitalisere disse, sånn at det skal bli enklere å få sertifikater utstedt. Per i dag så er det faktisk sånn at man må hente et papirsertifikat på et av Mattilsynets kontorer, som skal følge hvert eneste parti som går ut av Norge. Og der har vi jobbet med å digitalisere første delen av den prosessen, og så ser jeg at dere ler, og det skjønner jeg godt. Men dette handler ikke bare om oss, for det handler også om at mottakerlandet aksepterer å få den informasjonen digitalt og ikke på papir. Så det, for meg så er det viktig å få fram at jeg opplever at vi til de grader har felles agenda. Det er en krevende reise, og det er viktig for meg å ikke undervurdere det. Vi må jobbe godt sammen for å få fram den dokumentasjonen som skal til for å være trygg på at det vi gjør er riktig, og for å påvirke regelverksutviklingen. Og vi ønsker å bidra med eksportmulighetene. Og til politikerne så tenker jeg at det er viktig for oss at dere blir tydelige på ambisjonene, men at dere også ser virkemidlene i sammenheng, og at vi har tilstrekkelig kapasitet både til å bidra til regelverksutviklingen og til å bidra til forhandlinger og det å få produktene ut i de ulike markedene. Tusen takk. Tusen takk, Ingunn. Så veien fra idé til produkt er lang, blant annet på grunn av det regulatoriske løpet. Men testing og pilotproduksjon er også krevende for helt nye produkter og næringer. Så hvordan skal vi da rigge oss for å skape en bioindustri og sørge for at den blir i landet og gir verdiskapning her? Tilgang til infrastruktur er en utløsende faktor, så her kan Siva spille en rolle. Bjørn Arne Skogstad, du er programleder for katapultordningen i Siva, så ordet er ditt. Vær så god. Tusen takk. Og så tenker jeg Norge er heldige da, altså, som har et mattilsyn som er såpass frampå og har ambisjoner om økt eksport, blant annet. Og det er noe av perspektivet også for det jeg skal si, og ha en fokus på. Et hårete mål, ingen tvil. 50% vekst i fastlandseksporten innen 2030. Og samtidig som vi har 55% reduksjon i CO2-avtrykket. Det er betydelig og hårete mål, og det betyr at også virkemiddelaktørene og virkemidlene kan heller ikke utvikle seg, hva skal vi si, bare sånn litt og litt bedre. Vi må antagelig tenke ganske nytt, og vi må akselerere utvikling på hvordan virkemidlene både henger sammen, og at vi er trygge på at vi har de virkemidlene som faktisk understøtter satsingen. Og i den sammenhengen så er det veldig viktig for Siva å si at vi må bygge konkurransekapasitet. Og Norsk Katapult er jo da ett av de satsingene som bidrar til å bygge nasjonal konkurransekapasitet, sånn at bedriftene kan dra nytte av disse kapasitetene til faktisk å posisjonere seg gjennom utvikling, gjennom testing, gjennom verifisering, gjennom sertifikater når det er nødvendig, slik at de er i posisjon til faktisk å evne å eksportere. Det er liksom kortversjonen. Norsk Katapult hadde sin fødsel i industrimeldingen, lansert i 2017. Der ble den lansert som et strategisk initiativ for å øke industriell verdiskaping i Norge, eller bidra til økt industriell verdiskaping i Norge. Det var første gang på 40 år at Norge kom med en industristrategi. Hvorfor tok det 40 år? Det kan man reflektere litt over. Jeg tror en av grunnene det var at myndighetene og regjeringene til ulike regjeringer var usikre på om Norge rett og slett hadde kapasitet og posisjon til å øke industriell verdiskaping og sånn sett hevde seg i global konkurranse på industriell verdiskaping. Vi er et høykostland, så vi må gjøre ting på en helt annen måte, en mye smartere måte, men vi må også utnytte teknologiene på en sånn måte at vi gjør det bedre enn konkurrerende land. Og det er bakteppet for Norsk Katapult, og det er bakteppet, tror jeg også, dette blir en personlig refleksjon, for at vi fikk det sånn i 2017. Da var digitale teknologiene som ligger som basis for automatisering, smarte løsninger, komplette løsninger, evne økt kompleksitet, det lå mer til rette enn det eksempelvis gjorde 20 år tidligere. Da var ikke teknologiene like modne. Så Norsk Katapult så har sin rolle med å bidra til å tilgjengeliggjøre kapasitet.
Det gjør vi etter min mening på en unik måte og inspirert av andre katapultordninger i andre land. Så Aker, Kongsberggruppen, Nammo, Elkem, de store industrilokomotivene finner vi i de ulike katapultsentrene. De er inne i katapultsentrene med en forpliktelse. Forpliktelsen er å tilgjengeliggjøre relevant teknologi og testfasiliteter og bidra med kompetanseoverføringer. Vi har 40 kjernepartnere nå i 5 ulike katapultsentre. Og det er kjernen, bokstavlig talt, i katapultsentrene. Det er at vi har fått disse motorene. Du har en rekke nisjeaktører som komplementerer dem. De bidrar i en nasjonal dugnad. Og det er første gang i Norges historien at vi har fått et nettverk av katapultsenteret som har et nasjonalt mandat, og som bidrar til å overføre sin unike kompetanse, teknologi og testfasiliteter, og tilgjengeliggjøre testfasiliteter. Så det er på mange måter også et eksperiment. Altså når du gjør det for første gang, så er det også et eksperiment. Og da er det jo sånn, hvordan har det gått? Vi har liksom cirka 3 års erfaring. Det er kort tid da, for et virkemiddel. Nå er jeg representant for et av katapultsentrene her, ser jeg. Future Materials. Jeg kan først si, før jeg sier hvordan det har gått, så har vi da 5 katapultsentre. Vi har 1 på automatisert produksjon. Vi har 1 på fremtidens materialer. Vi har 1 på grønne energiløsninger, vi har 1 på havbruk og undervannsteknologier, og vi har 1 på digitale teknologier. Det er det vi har så langt. Årlig så er det ca. 1000 bedrifter nå, det er den runraten, for å bruke dårlig norsk, som går gjennom katapultsentrene nå. Så mer enn 1000 bedrifter får kompetanseoverføring, teknologioverføringer eller hjelp i testarbeidet gjennom katapultsentrene. Og erfaringene er at utifra de tilbakemeldingene vi får, så opplever bedriftene det som særdeles verdifulle tjenester. Og i mange sammenhenger så bidrar de til å starte noe som hadde stoppet. Og akselerere noe som trengte å gå fortere. Og poenget er som sagt at det er verdensledende aktører som skal bidra med sine erfaringer og tjenester. Og det er sånn at katapult er designet, og vi kommuniserer det på en sånn måte at klyngene får se på det som sin ressurs. Altså det er life science clusterets kapasitet. Og det gjelder alle andre klynger i Norge. Det gjelder næringshager, det gjelder inkubator, og det gjelder også bedriftene. Altså det er deres potensielle ressurs. Så vil det selvsagt bestandig være en handshake da, mellom katapultsenteret og bedriften om relevansen i de tjenestene. Så Siv som sitter her, hun jobber jo daglig med denne dialogen med bedriftene for å guide dem inn utifra de behovene de har. Vi ser et stort potensial for at det norske innovasjonsøkosystemet kan spille bedre sammen. Vi tror på næringshager, vi tror på inkubatorer, vi tror på innovasjonsselskap, vi tror på klynger, vi tror på katapultsentre. Når de optimaliserer det arbeidet de gjør, for eksempel klyngene, med å tilrettelegge for innovasjonsprosjekter, koble det eksempelvis til katapultsentre som kan overføre sin kompetanse, teknologi, testfasiliteter, da begynner det å bli dynamitt. For da er det ikke bare sånn at man tilrettelegger og kobler, men man får også en kobling til verdensledende miljøer som gir dem en kickstart opp imot det å utvikle nye produkter og tjenester på en sånn måte at den skal lykkes internasjonalt. Så vi mener at det er helt avgjørende nå at innovasjonsøkosystemet det forsterkes. Men det må gjerne forsterkes med mye tøffere krav til hva man skal få ut av næringshager, inkubator, innovasjonsselskap, klynger og katapultsentre, og hvordan de skal samvirke. Så det er liksom ett budskap. Og til gruppen her, så lurer sikkert en del på, ja, men hva da med katapultkapasiteter til industriell bioteknologi?
Det har vi på vårt veikart. Det har vi definert at det er et gap. Det er noe som Norge både trenger, og det er et stort potensial. Men for å starte det opp, og for at det skal komplementere resten av katapultkapasitetene, så trenger vi økte bevilgninger. Sånn som det er i dag, så har vi rett og slett ikke rammer for å starte nye katapultsenter. Ok. Tusen takk, Bjørnarne. Da vil jeg gjerne få alle innlederne opp igjen. Og mens dere kommer opp, så vil jeg introdusere Solveig Vitanza fra Arbeiderpartiet. Tusen takk for at du kommer hit. Du her, sitter i næringskomiteen på Stortinget. Hvis vi passer på å få Solveig i midten. Solveig. Som litt ensom politikersval i denne sommeren av Jarendalsuka. Kan du få lov til å starte og innlede med om regjeringens politikk på bioøkonomiområdet? Vær så god. Yeah. Tusen takk for at jeg fikk komme, for at jeg får lov å snakke om et så spennende tema. Og tusen takk til alle dere andre som har presentert. Det har vært kjempeinteressant. Skal jeg prøve å liksom få svare ut noen av de utfordringene som har blitt kastet litt i lufta sånn underveis her. Så hvis jeg ikke svarer godt nok, så får dere utfordre meg videre i denne samtalen. Altså, jeg sitter jo i næringskomiteen, og næringskomiteen har jo da landbruk, havbruk og fiskeri, og vi har næring generelt, og virkemiddelapparatet som er tilrettelagt for næringslivet. Så det er på en måte kjernen i det vi snakker om her i dag, da. Ofte så kan det bli litt sånn fragmentert. Altså, noen jobber litt sånn med fiskeripolitikk, noen jobber litt med landbruk, og så jobber noen andre med næring, og noen tredje med sirkularitet og miljø og sånn. Mens dette temaet her viser jo nettopp hvor viktig det er å tenke helhetlig. Altså, vi må se hele kjeder fra råstoff til forbruker til avfall og hele den runden der. Og ikke bare må vi tenke på de materialene, vi må også tenke den verdikjeden som jobber med alle disse materialene, hvordan de skal samhandle. Og hvordan vi skal utvikle dette her videre, fordi altså, selv kommer jeg fra Halden, da, som er en sånn gammel skogbruksområde med skogindustri. Og der har vi jo halve byen. Er jo sagmjøl, som det er bygget litt hus på toppen av. Så det der å gå fra det tankesett vi hadde før når vi drev med industrialisering, til å tenke helt nytt, tenke hele, bruke alt råstoffet, bruke restmaterialer, og tenke en helt ny forretningsmodell, det er der vi skal være i dag. Nå har jo regjeringen kommet med veikart for grønt industriløft, og her er jo bioøkonomi, skog, nevnt veldig eksplisitt. Her har vi veldig konkrete tiltak på hvordan vi skal få dette til å bli en næring. I tillegg så har regjeringen veldig fokus på dette med sirkularitet. Og det, som jeg sa, så dette her berører så mange områder. Så det regjeringen har sagt, at hele regjeringen skal jobbe med sirkularitet. Helseministeren skal jobbe med sirkularitet, og selvfølgelig næringsministeren, og selvfølgelig klimaministeren. Og hver minister skal gjøre dette her innenfor sitt område. For det er så utrolig viktig, og det, alt henger jo sammen. Altså, det er jo det kjeden representerer. Så vi er veldig på denne saken. Og så vet jeg jo at i denne klyngen her, da, så sitter det jo også en god del forskningsinstitusjoner. Og de har jo selvfølgelig også en viktig funksjon her. De er kanskje, skal jeg si, første leddet i kjeden. Eller, ja, går rundt og rundt selvfølgelig. Men der har vi jo også ønske om å tilrettelegge for at vi skal få enda mer forskning og utvikling her. Og som du var inne på i stad, dette her med fôr til havbruksindustrien, så er jo det også et av de uttalte målene i Hurdalsplattformen. Nettopp det å få utviklet helt nytt fôr som er basert på norske naturressurser.
Og vi skal jo også selvfølgelig der se på avfall eller, og løse den utfordringen. Og det var jo egentlig du inne på. Du viste et bilde i sted av hvordan vi kan bruke slam. Og så var det litt sånne utfordringer her i forhold til det regulatoriske, som jeg skjønner er en utfordring. Og så må vi bare ikke glemme helt hvorfor vi har, har lover og regler. Det er jo nettopp fordi at når vi snakker om matsikkerhet, så snakker vi om at vi skal ha nok trygg, god norsk mat. Og det er jo for å ivareta forbrukeren, som jo også er et veldig viktig element der. Vi skal sørge for at vi har sikkerhet da, i det vi produserer. Så det er jo på en måte ikke for å være slemme vi setter opp disse reglene, det er jo nettopp for å på en måte ivareta innbyggerne våre, at vi sørger for at dagligvarebransjen og alle andre bransjer selger trygge produkter ut. Men jeg er helt enig, vi ligger ofte litt bakpå. Så det er liksom hele tiden en prosess vi må jobbe med. Da. Og der vet jeg at Mattilsynet gjør en veldig god jobb, og vi prøver å følge opp disse lovene og reglene som må endres, og forskrifter og diverse. Og også jobbe internasjonalt, fordi det norske markedet er jo for lite. Vi må ut. Vi har, som Siva sa i sted, vi har et mål om å eksportere, eller øke eksporten av fastlandsindustrien med 50%. Så norske naturressurser er på en måte en veldig stor del av løsningen her. Tusen takk. Og du var inne på det, norske markedet er jo for lite. Dette er jo globale utfordringer som da må løses, og kanskje vi løser det med norske hoder. Hvis jeg begynner med deg, Ingrid, du var jo litt inne på utfordringene, men hva er det virkelig som på en måte, skal til for at dere skal lykkes? Hva står i veien, og hvem er det du vil adressere i dette panelet? Jeg har lyst til å gå litt tilbake til naturressurser og til dere. Regjeringen har jo uttalt at de ønsker å jobbe med å tilgjengeliggjøre og lage markedsplass for restråstoffer og gjøre det enklere for bedrifter å ta det i bruk. Og det er noe vi synes er litt vanskelig, det er å få full oversikt over hva som finnes, hva slags kvalitet det har og hvordan det kan brukes. Så vi tror at det kan gagne bedrifter som oss å ha en bedre tilgang og en bedre oversikt over hva som finnes. Så det er en ting som jeg gjerne vil adressere. Kapital er jo alltid et tema, og der ser vi for oss en kombinasjon av et virkemiddelapparat som vi forhåpentligvis kan ta nytte av, men også privatkapital, både i Norge og internasjonalt. Vi tror absolutt at internasjonal kapital kan også hjelpe oss på sikt, og spesielt når vi tenker på en internasjonalisering også som vi har i planene våre. Kompetanse er alltid et område, og vi må ikke legge ansvaret på alle andre. Vi tenker at vi skal også være med på å bygge den kompetansen, spesielt i Norge, hvor det ikke er veldig mye kompetanse rundt det vi gjør. Hvordan kan vi jobbe med akademia og utdanningsinstitusjonene for å bygge det her? Så det er kanskje de tre områdene som jeg har lyst til å nevne, og selvfølgelig infrastruktur som vi må ha på plass, hvor det også kreves mye kapital og partnerskap på tvers av næring og det regulatoriske og aktører som dere. Mm. Solveig, hvis vi i hvert fall tar de to første med tilgang, oversikt og nå har jeg allerede glemt på andre ord. Oversikt over ressurser først. Enklere for bedrifter å ta det i bruk. Og ja. Vi har vært litt inne på det rundt det regulatoriske. Men om det har noe oppdatering på hvordan regjeringen og myndighetene ønsker å jobbe for det. Så hører jeg gjerne mer. Ja. Nei, restråstoffer er selvfølgelig en del av denne kjeden her som vi skal løse. Vi skal ikke sitte igjen med restråstoffer. Og det er jo litt som det du var inne på i sted, det med å bruke hele fisken. Så det er jo også verdiskaping. Altså, man skal ikke ha råd til å ikke bruke hele råstoffet. Men hvordan man skal få tilgang til det, altså... Det vil nok, jeg tenker egentlig sånn som klusteret her, kanskje har en del av det svaret, for det vil nok forandre seg fortløpende. Så det er jo på en måte det å ha oversikt over på en måte hele landbruket, hele fiskeri, alle industrier. Det tror jeg er en fortløpende prosess, men... Det har også vært snakk om en digital plass, handlingsplass egentlig, et lite marked der man kan melde inn og sende tilbake igjen.
se på den. Du var inne på også på kapital. Da tror jeg jeg vil se på deg, Hanne Mette. Kan du si litt grann om hvor viktig tilgangen på kapital, både fra det offentlige virkemidlet, men også fra det private, for kanskje spesielt Ingrid her, men også Aker Biomarine? Ja, det kan jeg gjerne gjøre. I klyngen så jobber vi mye med å synliggjøre disse spennende områdene for norske investorer. Vi jobber jo både med helse- og bioindustrielle løsninger i klynga. Vi har hatt 3 investordager i klynga også for å bidra til å løfte kunnskapen om de spennende områdene her hos norske investorer. Og også koble investorer på tvers av områder. Her ser vi jo for eksempel at det er investorer som har fulgt råstofftype produkter helt fra å være fisker til å ha kosttilskudd på markedet. Og som ønsker seg å flytte seg over på medisinsiden. Da trenger man faktisk også ha med kompetanse. Så disse pengene de bringer ikke bare de kronene du trenger, men faktisk også kompetansen på å gjøre de riktige tingene i riktig rekkefølge. Så det er vel de 2 viktige tingene ved kapital her også. Privatkapital, kjempeviktig å ha flere og flere som er interessert i disse områdene her, som ser hvor viktig det er for den grønne omstillingen vi skal gjennom. Og hvordan det å være i fronten faktisk er en fordel. I det neste seminaret vi skal ha i dag, så snakker vi om One Health-problematikk, som tangerer ganske mye dette her. Da kommer vi også til å diskutere litt hvordan investorene nå må forholde seg til noe som heter EUs taksonomi. Så samme hva de skal investere i, så må de faktisk også rapportere på grønn bærekraft. Og det er tilbake til det der at det er alle vi som skal ta innover oss denne grønne omstillingen. Solveig, vær så god. Bare legge til at for oss i Arbeiderpartiet, da, vi har alltid et mål om at privat kapital skal være på en måte hovedløsningen når man skal ut og danne selskap og næring. Men i tillegg da, så har vi jo satt av en del midler nå til risikoreduksjon og gå inn med investeringer for å redusere risken og tiltrekke seg mer privat kapital. Så der har vi jo blant annet Nysnø Invest i Nord, og så har vi Xfin som hjelper til med nødvendig sikkerhet når man skal ut i det store internasjonale markedet. Og alle disse aktørene sitter også med veldig god kompetanse, så de kan veilede også. Hva med Bionova? Kan du si noe mer om hvordan de vil kunne liksom passe inn i dette landskapet med innovasjoner og landbruket? Ja. Vi hadde jo på en måte, når vi tok over i regjeringen, da, så hadde vi trodd at planene der var å komme litt lenger. Så vi var jo veldig ivrige på å komme i gang så fort som mulig. Dessverre så var det ikke med stort mer enn noen ord der. Så nå jobber vi på spreng for å lage et design med Bionova. Og grunnen til at det tar litt tid er jo nettopp for at vi vil samle innspill fra alle relevante aktører. Så vi jobber virkelig på det, og vi håper at vi kan lansere noe nå i løpet av høsten. Så bra. La oss gå litt tilbake igjen til litt mer regulatorisk igjen, og kanskje mattilsynets rolle, men du var litt inne på det i din innledning, Lotte. Men kan du si litt mer om hva må til nå for at dere liksom kommer videre på det regulatoriske? Altså, som du du sa at vi har disse reglene for en grunn og for å ta vare på folk, og det er klart, det er vi jo helt enige i. Det siste vi vil er jo at noen spiser våre produkter og blir syke av det. Så det er helt sammenfallende interesser. Og mattilsynet ser jo vi på som en partner. Altså, vi har en regulatorisk avdeling på 5 personer som jobber liksom fulltid med disse produktene, og jeg snakket også med dem om forhold til mattilsynet. Og de har på en måte bare positive ting å si i form av den hjelpen de får. Altså ser virkelig som en støtte. Samtidig så sier de at de har veldig mye å gjøre. Og hvis vi skal lykkes med nye materialer, så kommer de til å få enda mye mer å gjøre. Og vi bruker dem. Altså, vi var inne på eksporten, er jo helt vesentlig i vår daglige operasjon. Hvis vi, og det blir litt sånn omstendelig, men altså hvis vi selger et produkt, prøver å selge til et annet land, kunden vår kommer tilbake og sier at dette helsesertifikatet
funker ikke hos oss. Da må vi ta det til mattilsynet. Mattilsynet må snakke med deres myndigheter, de må komme tilbake igjen til oss, også til kunden. Og det er klart at hvis ikke mattilsynet har kapasitet inni der, så stopper alt sammen opp. Så hele vår eksport stopper opp. Da vi skulle sende til Brasil, så tok det 2 år, fordi vi ikke fikk helsesertifikat gjennom. Og det er ikke av mangel på vilje hos mattilsynet, fordi det er så veldig imøtekommende, men de har veldig mye å gjøre. Så vår CEO, da han ble spurt i fjor om hva han ønsket seg, så var det hans høyeste ønske var mer penger til mattilsynet. og bare for å nevne det, altså, hvis vi skal inn på nye materialer, så er det å få inn, vi opplevde at når vi skulle ta krill ut, så vi aner ikke folk hva krill er. Det passer ikke inn i eksisterende kategori. Og så har du da en prosess med alle landene for å prøve å sette opp en kategori, hva det er for noe. Det å kunne da jobbe med mattilsynet, få det inn i kodeks og jobbe sånn at man får satt en standard som man kan vise til. Mm. Det hjelper veldig å få opp farten på den prosessen. Mm. Så hvis vi vil lykkes med sånn som mycelium eller med andre fra havet, så er vi veldig avhengige av et sterkt og godt på en måte ressurssatt mattilsyn. Mm. Det er viktig for oss. Kanskje ikke noe spørsmål, men en kommentar til det, Ingen. Altså, din mattilsynets rolle som bidrar til innovasjon, da? Jeg er veldig opptatt av at vi skal fylle det rommet, men vi er nødt til å ha kapasitet til å gjøre det. Mm. Og jeg tenker at min hovedjobb er å bruke det budsjettet vi har på best mulig måte. Men jeg er bekymret over at vi blir flaskehalsen fordi man putter mye penger inn i andre deler av virkemiddelapparatet og ikke tenker på oss som en veldig viktig del i den kjeden. Mm. Og det handler både om regelverket, og det handler om eksporten og dialogen med importlandene. Mm. Så hvis man virkelig ønsker å lykkes med økt eksport, så tenker jeg da er vi en del av løsningen, men da må vi også ha kapasiteten til å jobbe på en god måte med veldig kompliserte produkter som vi har snakket om her i dag, som ikke er godt nok regulert, og som ønsker å bruke ting som egentlig er forbudt å bruke i utgangspunktet i dagens regelverk. Og det er prosesser som tar tid, og vi vil gjerne gå inn i det, men da må vi også ha kapasiteten til å gjøre det. Mm. Da må jeg se på deg, Solveig. For ambisiøst eksportmål, det har jo blitt nevnt før i dag, det har vært tiltak rundt virkemiddelaktørene der, men glemte dere mattilsynet da i denne sammenhengen? Vi har ikke glemt mattilsynet. Vi er overlykkelige over at vi har en så kompetent institusjon som dere er. Og vi økte jo bevilgningene i årets budsjett, for nettopp fordi at vi ser hvor viktig rolle de har. Da. Mm. Og så har det jo også økt litt i løpet av året, men de midlene er dessverre øremerket i forhold til med en annen viktig jobb, nettopp ja. for å beskytte kjæledyr og Ukraina. Ja. Så de har en kjempeviktig samfunnsfunksjon som vi setter stor pris på og verdsetter høyt. Det kan jeg si, og jeg er helt enig med dere. Altså det er et veldig viktig ledd for å komme ut og få eksportert de norske råstoffene våre. Mm. Veldig bra. Vi må snakke litt om infrastruktur og katapultene helt til slutt. Vi har jo hørt innledningen din. Jeg vil gjerne at du sier litt mer om denne kompetanse overføringen, altså katapulten i det, og gjerne litt da på til sett liksom i det store økosystemet sammenhengen. Ja. Men før jeg gjør det, vil jeg bare kommentere investering, altså det at regjeringen er såpass tydelig på at de også vil være med der det er et, hva skal vi si, et gap på investeringssiden. Vi hadde et eksempel her med Moro og batteri i går forresten. Det er veldig, veldig positivt. Når det gjelder akkurat dette området, så har vi dialog med 4-6 miljøer, eksempelvis på fôr for havbruk, ulike steder i landet. Vi har dialog med Borregaard, vi har en dialog med en rekke andre som allerede har gjort investeringer for kanskje milliardklassen, vi har ikke tatt opptellingen, men vi snakker om betydelige investeringer. Det er klart til å bli tilgjengeliggjort, forutsatt en liten offentlig medfinansiering. Det er videre investeringsplaner, så det er å ha en dialog på det, altså hvordan det offentlige kan være med å medfinansiere infrastruktursatsinger. Det tror jeg er fornuftig for alle parter, og kommer til å gi en enorm stor return on investment. Jeg tror bare på fôrsiden så snakker vi om et verdiskapingspotensial på 30 milliarder kroner, hvis jeg husker riktig. Altså til havbruk alene. Så her er det liksom enorme potensialer som kan utløses med forholdsvis begrensede midler.
Kompetanseoverføringer jo helt avgjørende. Altså infrastruktur jo på en måte uinteressant, med mindre du får en kompetanseoverføring samtidig som gjør at du tar produkter eller tjenesten inn til neste nivå. Og jeg tenker til det vi snakker om her, det jo ganske komplekst, men vi egentlig rigget for å ta neste steg. Så hvis eksempelvis klynger og katapultsenteret kan kobles mye sterkere enn det det gjøres i dag, og i dette tilfellet her, hvor Mattilsynet koblet inn i det, så vil dere ha egentlig en slags gateway til tusenvis av selskaper som dere i posisjon for, kun for å kunne da, hva skal vi si, hjelpe da. Men da må klynger og katapultsenteret utrustes på en sånn måte at dere koblet på. Da gjør vi jobben lettere for dere, men dere må selvsagt ha økt kapasitet. Så det å se disse tingene i sammenheng, da, unnskyld, innovasjonsøkosystem, Mattilsynet og så videre, det tror jeg er viktig da. Og der vi ikke i dag, så der trenger vi alle å samles rundt kanskje et litt større bord og så se hvordan vi egentlig skrur sammen en ny struktur som gjør at vi får dette til å flyte på en helt annen måte enn det gjør i dag. Tusen takk. Vi samler gjerne sammen mange aktører og inviterer til en rundebord der. Vi på overtid, men likevel helt til slutt, Solveig, for egentlig å følge opp dette her. Dere har jo sagt at dere ønsker å styrke SIVA. Klyngene har dere ikke styrket. Hva tenker du, hvordan vil du ta med deg egentlig dette oppspillet da, til at vi må styrke egentlig hele økosystemet når du skal ta imot budsjettet i Stortinget senere? Altså det blir det en vanskelig jobb, det skal jeg innrømme. Altså vi har mange forpliktelser. Vi må ha velferdsnasjon som vi må finansiere. Vi har strømstøtte som har kommet litt sånn i løpet av det siste året. Vi har en krig som ikke vi på en måte hadde ønsket og håpet på. Så det en del utfordringer med å få statsbudsjettet til å gå opp. Vi kan ikke bruke for mye penger, fordi da gjør det at alle dere som sitter der kommer til å få en sinnssykt høy rente på huslånet deres, og det ikke noe vi ønsker for noen. Så vi skal gjøre så godt vi kan. Vi skal nå våre mål om grønn verdiskapning. Vi skal nå klimamålene, og dette en del av løsningen, og virkemidlet helt essensielt for å nå disse målene. Som sagt, vi trenger forskning, vi trenger utvikling, vi trenger vekstbedrifter, vi trenger eksport. Så det ikke det. Men så må vi se hvordan det lander når kassa tom, så kassa tom. Ja. Det i hvert fall veldig mye engasjement og mange kloke hoder, det helt sikkert. Tusen takk for at dere kom og hørte på, og tusen takk for at dere delte kunnskap i dag. Thank you.